Da folkens er det på tide med en ny video her på kanalen min. Velkommen så mye. I dag så skal jeg vise dere mine aller beste mål med mitt svake bein. Fordi, som dere sikkert vet, så er jeg høyrebeint, men i løpet av de to siste årene har jeg trent veldig mye på venstre. Så i dag skal jeg vise mine aller beste mål, men også noen neste mål. Altså det som kunne vært et fint mål. I løpet av serien Skårer et drømmemål har jeg prøvd mange forskjellige skåringer, men her er et av mine fineste med venstre. Så det som er greia er at jeg skal stå her cirka, føre ballen opp sånn, skyte før den gule, i motsatt hjørne. Prøve det. Første forsøk. Det her blir krysset, vet du. Det vedder jeg på. Og, oi! Hva sa jeg? Første forsøk! Den satt på første forsøk. Det var kanskje litt flaks, men den er fin. Og så til det som kunne vært min beste venstrebeinskåring noensinne. Bare se på den her. Rett i krysstanga. Det er så utrolig nærme krysset. Bra skru, men krysstanga er i veien dessverre. Jeg er egentlig ikke noe god på halvvolley eller volley, men når jeg gjør det med venstre, da sitter det bedre. Og her for eksempel skal jeg ta en halvvolley, og så klinker jeg til og tverrlegger inn. Og det der er kanskje, ja, det må vel være en av de fineste skåringer på halvvolley på venstre. Og så en til fra samme dagen. Det var mye bedre kraft, men ikke så bra plassert. Men den tar vi med. I august så prøvde jeg å gjenskape en scoring fra Champions League, og ja, se på det her. Åh, ja da! Jeg satt den! Altså, det er ikke så bra kraft, men plasseringen er kanskje litt bedre. Så hvis jeg hadde kanskje prøvd å skyte litt hardere, så hadde det kanskje sett mye bedre ut. Men uansett, det er fin skru, fin plassert, og sånn, ja, passe god kraft. Men den tar vi med. Og den der var, ja, litt høyere mål, og mye bedre. For cirka 3 uker siden så var jeg og filmet en ny video til Skårer et drømmemål, og da skal jeg prøve å skru med venstre og se på den her. Fin skru, bra kraft og rett opp i krysset, så den er fin. Og så en til, men nå skal du få se det som, ja, er kanskje mitt beste skruskudd med venstre. Bare se på den her. Hva slags skru var det der? Jeg trodde den gikk langt ut. Den der er fin. Altså, først trodde jeg at det ikke var mål, fordi at den skrudde veldig, og så så det ut som at den var på baksiden av stanga, og så bare, oi, det var mål. Og jeg bare, hæ? Så den var litt flaks. Jeg har også prøvd å gjenskape en scoring som Erling Braut Haaland gjorde mot PSG i fjorårets Champions League. Se på det her. Åh, har du sett? Det er satt, vet du. Det var kanskje ikke så bra plassert eller så bra kraft, men uansett så er jeg fornøyd med den. Jeg fikk en til fra samme dagen. Det var kanskje ikke så mye bedre, fordi ballen gikk veldig høyt. Men uansett, det var mål. Ja! Var det bra? Eller, altså, det stoppet opp helt for meg. Sånn, nei, går den over? Nei, det var mål! What? Og så til det som kanskje kunne vært min beste halvvolley-scoring med venstre. Åh, ja, nei! Nei, nei, nei! Er det mulig? Det er så nærme. Stang ut og liksom rett ved krysset. Men det ser ganske bra ut fra den vinkelen og fra den vinkelen der fra mål. Den hadde gått rett i kamera. Men i fjor fikk jeg også den her. Rett opp i krysset, men bare se på reaksjonen min da.
var fin! Den var fin! Den her ligner veldig på den forrige jeg viste. Det var ganske likt, bare at det her var mål. Altså, du kan jo se likheten her. Det er jo ganske likt. Men også til mine reaksjoner når jeg får et fint mål. Fordi enten så er det sånn her, oi, for et mål! Og, oi, hva sa jeg? Første forsøk! Og noen ganger så er det sånn her, ja, den var fin. Ja, den var fin. Den var fin. Og så er det noen ganger sånn her. Fordi ofte så vet jeg ikke helt hvordan jeg skal reagere. Det kommer helt an på hvordan målet er. Men jeg er også redd for at det blir en ganske klein reaksjon, så jeg prøver på en måte å reagere som jeg reagerer, egentlig. Men vi må videre, og her er et nestenmål. Stang ut. Bra kraft. Bra sving på ballen. Den hadde vært fin om den gikk i mål. Eller hva? Og så til enda et mål jeg skulle prøve å gjenskape. Bare at her skal jeg prøve å treffe i venstre kryss. Men så treffer jeg feil på foten, og så går den i høyre i stedet for. Så det var feiltreff, men uansett, fint mål. Og det er litt gøy hvis jeg da treffer litt feil, men allikevel får et fint mål. Det er jo litt gøy. Altså, denne her er ikke så fin, men jeg liker kraften og plasseringen. Fordi noe jeg også liker er å plassere ballen hardt nederst i hjørnet. Og så, denne her, folkens, den går rett i krysset fra, ja, sånn cirka 20 meter. Først en helt vanlig scoring, sånn midt i mål. Men nå skal dere få se en av mine favorittscoringer fra i fjor. Fordi, som dere sikkert vet, så elsker jeg å score via tverrlegger eller stang inn. Og her treffer han dobbelt tverrlegger og inn i mål. Ja, jeg bare elsker det målet der. Jeg bare elsker det målet. Og nå til det som skulle vært mitt beste mål noensinne med venstre. Se her. Det der er så utrolig nærme. Veldig, veldig nære. Men litt senere så fikk jeg den her. Men før vi avslutter denne videoen så fant jeg enda flere skudd med mitt svake bein. Så det var mine beste mål og mine beste nestenmål med venstre. Håper at du likte videoen. Jeg skal senere lage en video om hvordan man trener opp sitt svake bein. Så hvis du vil at jeg skal lage det, så lik denne videoen. Men det var alt for i dag, folkens. Jeg håper at du likte videoen. Da er det bare å like, kommentere og abonnere. Følg meg på sosiale medier. Sjekk ut mine forrige videoer. Og så ses vi i neste video.